Ja, vi har ingenting å være uvenner om. Han vil slåss om lurt til vårt begge to. Men han har ingenting å sørge over. Folk sier nå at du henger etter en støtt. Det ljuger om, kan du hilse om å si. Jeg ser ikke til den siden han går. Jo, ikke heller. Har ikke sett på han hele kveld. Det er bra, jente Mygga. Skål. Så da. Hvordan har ungen din da? Ungen? Ungen min? Hva sa du? Takk, han har det godt, han. Svært godt. Nei, vi får vel innom danse igjen, Erik. Ja, vi skal danse, vi, Emilia. Nei, det haster ikke slik når slutter av musikken. Nei. Nei, det var nok det jeg viste at folk jøg, Emilia. Jøg? Men jøss, hva er det folk sier da? Du har selvt ungen din, sier han, til en rik fru på vestkanten. Så da, jente, tar jeg sammen. Drekk! Skål! Nei. Nei, du selger nok ikke ungen din. Og ikke ville jeg gjøre det heller om jeg var mor. Hadde bare vår Herre unnt meg en unge, så kanskje det hadde blitt folk av meg også. Jeg lurt meg inn i hønster her og tittet på ungen din mange ganger, Emilia. Jeg synes nesten jeg eide litt i den munnen hans, den kjente jeg så godt. Mjuk og veik og sugt. Nei, han trenger ikke leite lenge etter pappaen sin, den kan. Så da, Milja, ikke gråt. Bare drekk.